du i forhold til å... Nå gikk du på feste, men var det nære ved å bli uten smøring på deg også? Det var egentlig aldri vært noe alternativ. Så... Hva sa du? Det har aldri vært noe alternativ å gå med skjøderski, så jeg fortsetter på klassisk. Lykke til videre. Takk, takk. Vi er klar for andre kvartfinale. Vi så Thomas Northug, broren til Petter, og så tidligere trekantprogramleder Thomas Albertsen Dalen var der. Dette er Simen Lanes fra Oseberg, samme klubb som brødrene Aukland. Så har vi Sondre Turvold, fastlig nummer to i junior-VM i fjor, og en lynrask mann. Jon Christian Dahl fra Strindheim har ikke vært i optimal form den siste måneden. Han er jo en slugger, og to NM-gull i sprint har han. Ja, det gikk ikke så bra i Steinkjær i fjor på sprinten, men før i karrieren har han tatt gull. Her er det bare én, ser vi, som velger å stake hele veien. Vi ser hvordan det slår ut. Det er jo veldig avhengig av at du får fri fart inn i bakken her, for hvis du må starte bakken med lav fart, så kan det bli tungt å stake. Ja, vi ser som Dahl får det, som virkelig var den eneste med skøyteski. Helt til venstre og glir opp nå i tet. Ja, så får han jobbe veien opp her mens de andre begynner å beinfly. Ja, det å stake opp her, det er ikke for de som ikke har trent overkroppen en del i hvert fall. Se på Albertsen Dahlen her. Vanvittig rapp i diagonalen, imponerende av løperen fra Varden. Og da siger Dahl langt bakover, ja, synes jeg. Det blir for stor luke over toppen her. Ja, vi tjener litt ned her, men den neste bakken den kommer jo ganske fort. I hvert fall viktig at Jon Christian da treffer med utgangen av svingen, så han får med seg fart inn i den neste motbakken. Ellers så kan man være hekta av tidlig. Trent jo litt mindre den perioden han var programleder på TV. Albertsen Dahlen har fått trent bedre i år. Det ser vi klart og tydelig. Råflyr jo her. Og så blir han tråkka på skiene. Ødelegger mye der. Og det er jo Thomas Northug som også bor i Meråker. De kjenner hverandre garantert. Ja, men det er fordel Dahl da, som kom bakfra. Men han ga fra seg også her mye opp til toppen, Jon Christian. Thomas Northug begynner å komme litt i form igjen. Gikk bra på 15 fri under Skandinavisk Cup for en uke siden. Snakket med pappa Jon Northug i går. Han sier at han, Thomas, føler at han har gjort mye jobb de siste to årene uten å ha fått helt betalt for det. Tre mann så å si likt inn i det vi nærmer oss, det laveste punktet. Så spørs det om Jon Christian klarer å få fart nok til å komme opp i ryggen inn i bakken. Ja, han har snart bare tid av veien her nå. Det er Sondre Turvold Fossli som kanskje min favoritt her. Nummer 7 der, fortsatt junior er han vel. Ja, det er han. Går for Hokksund, han har gått på skole i Drammen, skillinja der vel. Gikk også verdenscup i Milano, Sondre, men hadde vel litt ugunstig startposisjon der. Ble dårligere føre på slutten i prologen og gikk ikke videre fra den. Mens Thomas Northug her er jo verdensmester for junior, men det i skøytesprint har vært klart mye bedre skøytesprint. Feltet har nesten samlet seg inn på stadion. Nå er Jon Christian Dahl på vei fremover. Snart å stake Jon Christian. Går for samme klubb som han i Teta. Så kommer Turvold Fossli. Han har imponert Øystein Pettersen på staking på trening på Øktre det siste. Det vet jeg. Det skal litt til å imponere Øystein akkurat på den måten. Skal det, men se på Dahl. Nå er han oppe på tredjeplass. Det er ikke kjørt for hans del. Det er langt frem til de to. Han må nok satse på tid her. Eller kommer han som en kule, Jon Christian Dahl, på slutten? Ja, han nærmer seg veldig på oppløp her. Han gjør det. Bra trykk. Thomas Northug trykker også på. Det blir de to vel. Ja, Dahl rakk nesten frem. 3-0-1. Aldri så nærmet etten som han var på målstreken. 3-0-1-6. Eldar vant jo sitt på 3-0-5-1 for eksempel. Det står jo fotofinish på hele linja her. Men... Det er stor fart i dette hitet. Nei, det så da ut som han ble tre, men det skulle ikke vært på mange meter igjen. Ja, klar tre her. Turvold Fossli 2, Thomas Northug 1. Så fortsatt. Og får den beste NM-plasseringen her på Voss av brødrene Northug, det er i hvert fall sikkert. Ingen tvil om. De har fortsatt en brokete blanding av folk med feste og folk som bare staker rundt. Her er hekten som ødelegger mye for trøndergutta. Ja, ødela litt for Albertsen Dahlen i hvert fall. Jon Christian Dahl, hvordan var det å stake gjennom løpet? Nei, det var veldig gøy. Men jeg... Hvordan legger du opp finalen da? Bare gå som poker. Enkel
selvsagt det. Det er ikke så mye annet som gjelder her, tydeligvis. Vi er klare for semifinale 2, hvor seks staute karer står. Dette er kanskje den største overraskelsen i kvartfinalen. Simen Lanes fra Oseberg skilag. Det gror bak brødrene Aukland der nede også. Ola Wigen Hattestad representerer Ørje. Så har vi Anders Nøstdal Bløsjen, som han heter fullt og helt. Tvillingbroren røyket i dag. Anders var jo nærmest Klausen i prologen, og Klausen imponerte jo i sin semi. Lykja har to NM-finaler på CV-en. Øystein Pettersen reklamerer for alt og alle. Hadde en litt trøblete sesong, men viste OTP forrige helg at han er tilbake i slag. Espen Kvelli også en overraskelse på linje med Simen Lanes. Men dette er raske karer, og vi visste vel å komme en eller to av dem hit. Et rent stake hit også, ser det ut til. Det gjør ting litt lettere da, at de ikke blir utfordret av en i diagonal, slik vi så Klausen gjorde, som aldri har vært i tvil om at han skal bruke feste i dag. Gutta er ute etter å komme godt i gang, selvfølgelig er veldig trangt i svingen. Øystein Pettersen skrubber ikke, og det får Kvelli erfare. Men den var helt grei. Skulder mot skulder er lov også i langrenn. Se at Øystein også får fin fart bortest fra kamera her, og er nesten opp i teten. Det er klart at det er en fordel av godt en del tøffe verdenscup hit. De gir ikke ved dørene her. Folk trodde også på forhåndag at staking det går neppe an i denne løpet. Det kommer ikke til å gå fort nok, og nå har de hele semifinalen gitt uten feste. Se på Simen Lanes da. Det er fint rulleskittareng nede rundt Oseberg og Tønsberg-området. Jeg tror han har staket sine mil, denne Lanes også. Ja, når du staker fra Øystein Pølsa Pettersen i motbakke, så er du sterk. Oseberg skilag, Anders Aukland og Jørgen Aukland og Espen Bjervik. Og det er sterkt stafettlag. Og nå Simen Lanes i tett foran Øystein. Og så kommer Lykja, Kvelli, Ola Wigen, Hattestad. Ikke noen dårlig mann til å stake der. Det er veldig imponerende det Lanes driver med. Så prøver han på fiskebein-varianten, Øystein. Løsen er bakerst her, og stopper det nesten opp. Ja, Kvelli hekter i innekanten der, og står helt opp. Løsen hindres også mye. Kvelli er borte. Vi ser Øystein måtte ty til fiskebein der. Det var vel greit. Det er litt sånn farlig det du skal dra over i staking igjen. Og god glid der fremme er det holder på å falle opp hos Lanes. Det er to mann som har en liten luke, men Wigen Hattestad har bare en 10 meter frem. Det er jo selvfølgelig litt mer slitsomt å stå utenfor sporet her, men Øystein han har krefter og utnytter det. Får stor fart med seg inn i svingen her. Ja, det gjør Ola også. Ja, enda mer. Vi skal utfordre Lanes på slutten her. Det er liksom outsiderne mot favorittene. Synes også Øystein går roligere og finere teknisk nå enn han kanskje gjorde i prologen. Stresser ikke så mye nå. Løsen er vel for langt bak. Vi minner om tidene til Brandstall og Rønning. 3.01.6, 3.01.9. Han stresser ikke Øystein, men han trykker på hardt, for han får faktisk 5 meter. Ja, føler seg tydeligvis bra. Så ikke så rå ut i kvartfinalen. Det skal tøff gå inn her, men det er ikke helt det samme trykket som Colonia hadde i OTP, hvis jeg skal være veldig streng. Det er ikke så mange som har hatt, og han vant jo prologen der med 4 sekunder. Nei, men Øystein er på god vei til finale. Øystein er i form, han var nummer 3 i prologen der og i finalen i OTP. Men det skal bli et herlig oppløp her. Ola kommer fint fram her nå. Ja. Det ble litt for tøft for Lanes dessverre på slutten, men han må ikke gi seg, for det har gått fort her, og tiden kan holde, og da må han under 3.01,9 Lanes bak der. Det er heller rundingstid, det. Øystein Pettersen trygt til finale sammen med Ola Wigen Hattestad. Det er jo oppskriftsmessig, og så er ikke tiden god nok for Lanes, men vi gir han all mulig honnør. Jeg synes ikke han skal gi seg med klassisk sprint med det første. Det betyr at både Erik Brandstall og Eldar Rønning da, fra det første semifinalet hit går videre som lucky losers. Finalen består av Øystein Pettersen, Ola Wigen Hattestad, Kent Ove Klausen, Sondre Turvoll Fossli, Erik Brandstall og Eldar Rønning. Det skal bli et bikkjeslagsmål om NM-medaljene her på Voss. Ja, de tre største favorittene på forhånd er i den finalen. Ola Wigen Hattestad, Erik Brandstall og Øystein Pettersen. Også har Kent Ove Klausen fortsatt å imponere også etter prologen. Her ser vi resultatet da.
Og det tyder på at Clausen kanskje er favoritt, for han gikk fortere enn disse to gutta, men mye kan endre seg. Veldig spennende hvis Clausen nå fortsetter å kjøre på med festesmørning og alle de andre velger staking. Ja. Da blir det en spennende finale. Simen Lannes har kommet hit, og gutta, boksen har sagt at du er dagens hyggelige overraskelse. Det må jeg si meg enig. Ja, det er noe å ta med seg. Det må jeg si meg enig. Det har gått over all forventning. Fra særlig kvartfinalen, finalen og semifinalen, så det har vært en kjempedag. Kjempemoro å gå. Ja, man må nesten kjenne på musklene dine. Her var det krefter. Hvor mye har du trent staking? Jeg har trent mye staking. Jeg er regnet som overvektig etter BMI-skalaen, så her er det mye påbyr. Så det passer meg bra til å bli staking utover dagen. Du har fått lysten på å gå flere klassiske sprinter, regner jeg med? Absolutt. Målet er å gå i Drammen, så det er noe jeg håper jeg får gå nå. Gratulerer! Tusen hjertelig! Simen Lannes, som er førsteårs senior. Og i Drammen, i den løypa der nå, så blir det nok staking på alle og enhver, så han skulle ligge bra an. Det var en grei søknad å stake rett fra Øystein Pettersen i første motbakke.